Da er det dags for å fiske igjen, og i dag skal vi se hva Helgelandskysten har å by på. Hjertelig velkommen til Fiskeskolen. Etter et par fantastiske dager i Ranafjellene er vi tilbake i lavlandet. Og etter noen timer på puten går turen utover til kysten. Nærmere bestemt Kvarøy i Lurøy kommune. Her tar vi inn hos Kai Arne Knudsen og Silje Solbakk Henriksen på Kvarøy sjøhus. En skikkelig perle helt ute i havgapet. Nå står det videnkjente havfiske på Helgelandskysten for tur. På samme måte som oss er Kai Arne og Silje opptatt av mangfold i havet. Så i dag er det flere arter som er blinket ut som potensielle targetfisker. Vi planlegger primært å fiske med jigger og skjedder, men noen store agnsild er også med i båten. Målsetningen er storsei, torsk, kveite og kanskje en uer hvis vi er heldige. Til det generelle havfisket etter større fisk har vi mange forskjellige stenger vi fisker mye med. Og da særlig pre-jigstick, pre-jigger, pre-spiral-jigger, pre-light-jigger, Pre-Natural Bait, Lawson North Sea og Lawson Power Jigger. Dette er alle veldig gode stenger med forskjellig lengde, forskjellig rygg og forskjellig aksjon, slik at den i stor grad kan la egen smak og eget fiske avgjøre hva en velger. Snærlene vi bruker til det grovere havfisket er pre-windere i forskjellige varianter og størrelser, både med spakbrems og stjernebrems. Disse er små og lette, men har likevel en voldsom bremsekraft. Snærlene er utstyrt med Lawson Compact 4 Braid i 0,23-0,28. Vi bruker også Prey Soft Leader fortommer på 0,70-1,4 mm, samt Crane og korkskruesvivler fra Søvik og Owner. I enden av snøret er det altså gummi som får gjøre jobben denne dagen. Som opphengere kjører vi 20 cm lange Eddie Jellia, Melonka City, Heli Bandit og Prey Halibut Target Shedder nederst. Når en fisker med myke og bevegelige shedder og jigger, lar en gjerne redskapen selv gjøre jobben. En slipper bare ned til bunn eller ønsket dyp, og så vil driften i båten sørge for at gummifiskene beveger seg fint. Etter arter som sei, lyr og faktisk også kveite, er det likevel lurt å bruke hele vannsøylen godt, med variert hastighet på jiggingen. Da var det fisk på direkten. Flott torsk. Begynte vi opp på en skalle her, så det ikke var mer enn en. Oi. Ikke var mer enn en 15 meter og høgde på en Heli Bandit på direkten. En nydelig torsk på en 6-7 kilo, tenker jeg. Den slipper vi igjen, for nå har Rolf en fisk. Der gikk det på, jeg tror det er torsk det her også. Det kjennes sånn ut. Fin torsk. Stopp. Her hugger igjen. Fisken står jo rett under båten her da. Nå var det seg. Det er jo fin, fin seg dette her, men det er jo... Ryktene forteller at det bor enda større her, når vi kommer på litt dypere vann. Ja, da er det sikkert seilt på gang. Vi gjorde nettopp to store utras. Tok på tur ned, det er torsk igjen. Fin. Ja, da var han på igjen. På nedslepp. Litt større. Står da med light jigger. Torsk igjen. Ah.
Når torsken ikke biter, så bare tar du og slår knute på svoren på den, sånn som dette her. Trenger ikke du en gang å ha kroken i gang. Helt normalt. Torsk på igjen. Jeg vet ikke hvor mange vi er oppe i nå, men det begynner å... Oho. Her tok på litt djupere. Jeg ser dere, selv om de har støkket av med gummien, så tar de bare jigghodet. Her tar de på alt. Hugger er hele tiden. Kommer ikke til bunnen engang. Helt vilt fiske. Jeg tipper vi har hatt 8-10 torsker og et par seier i båten allerede. Vi har fisket i kanskje 10 minutter. Dette er ikke noe filmfiks i det hele tatt. Det er helt vilt å fiske det så her. Og alt sammen er jo veldig fin størrelse på. Det er moro. Her kommer fort en dublé også, tror jeg. For nå tok det litt tid før jeg kom i gang. Se den her. To sånne 5-6 kilos torsker på ett drag. En på Eddie Jelly og en på en Halley Bandit. Her er jo egentlig helt tullete fisk. Kan ikke akkurat klage på dette. Riggen vi bruker under dette fisket er veldig enkel. Vi bare trekker ut en god favn med 1 mm prey soft leader. På midten lager vi en opphengerløkke. Sånn som dette her. Løkken presser vi sammen til en spiss. Og inn på denne trer vi en Eddie Jelly fra Eddie Stone. Smalt det. Kjentes betydelig tyngre ut. Med en gang i hvert fall. Gaser litt nå, så vi får se. Vi fisker jo nå med en Prey Spiral Jäger. 5,6 fot opp til 600 gram. Opp til 600 gram, ja. Og så en 3PLDN 12 snelle. Det er veldig grei utrustning til ja, egentlig det meste med litt størrelse i havet. Utgangspunktet laget for kveite, som det jo er gode sjanser for her ute. Men passer veldig fint til stor torsk og stor sei og den slags. Det er jo en kort stang. Ganske myk og følsom god tupp, men veldig mye rygg. Så, rådig greie å fiske med. Se hva som kommer her nå. Det var fort ut som en dublé med et land. Da blir det jo automatisk litt tyngre. Og flott sei på en 4-5 kilo kanskje. Og så har vi torsken som har tatt Halley Banditen igjen. Der er jo en veldig god shad, både til kveite, torsk og sei. Så til dette fisket er han naturlig nok helt ideell. Da har vi fisket masse torsk og fin sei, opp i rundt 5-6 kilo. Da har vi lagt oss litt dypere for å se om vi kan få stor sei. Første slapp her nå, så hugde oss begge to. Litt underlig oppførsel. Ikke typisk sei. Veldig lite hoderistning. Så da tror vi kanskje vi kan ha vært heldige og gått i UR. Det hadde vært en veldig fin bonus. Det er jo en fantastisk matfisk. Lite bevegelse, men ok tyngde. Det kan tyde på riktig art. Men vi har jo tatt feil før, så vi får nå se. Kult! Tøft! Jeg har aldri fått før. Første gang. Jeg har ikke peiling på om den er stor eller liten, men den fin du er. Jeg har fått en brukbar shape på lightjiggeren. På tur opp nå. Grei størrelse.
Ja, la oss se her. Gikk det på en god fisk på veien opp her. Det er nok en ganske så mye større seier. Det blir jo litt leiting når en fisker etter stor sei. Det blir det alltid. Ofte går de sammen med de litt mindre seiene. Og gjerne under de. Så da handler det selvfølgelig om å komme gjennom stimen med mindre fisk. Og så treffe de store da, naturlig nok. Her ute forteller ryktene at det er ganske vanlig med fisker på 10-12 kilo. Det hadde jo vært virkelig gøy da. Dette her er en sterk fisk. Da får vi se hvor stor den er. Jeg kjører jo også med en opphenger som sagt, og da kan det jo være to stykker. Den der er meget bra. Vi ser om vi får tak i den på fornuftig vis. Da hang det en torsk nederst, så gjorde det ekstra enkelt. Det er en kjempesei. Rett og slett. I alle dager. Her har vi den altså. Dette er en helt latterlig fisk. Vi har ikke vekt ombord i båten, så den må veies i land, men jeg tipper den er rundt 14. Kanskje enda større. En enorm sei. Han tok altså på vei opp. Jeg sveivet jo oppover, for jeg hadde fisk på. Tenkte kanskje det var en mindre sei. Det viste jo seg å være en torsk på en 3-4 kilo, som satt på kjeden nederst. Da måkte de på vei oppover. Men ser her, den her stakkars Eddie Jellyen her. Det er altså den største utgaven vi har. Den er 20 cm lang. Den er fullstendig maltraktert. Jeg smalde på en ganske stor en til meg også. På en Lunker City og jigghode. Hadde et par fine utras. Vi har tått på en 100-120 meter. Kom kompisen din her. Åhoho! Fin en også! Flott sei! Ordentlig spreking. Jeg tok på en Lunker City. 100-120 meter. Kraftplugg. Ja, da smalt det igjen. Dette her er en grøv fisk. Han måkte ut 25 meter på 89 kilo brems på direkten. Så det, den er... Det er ikke noe småtteri dette her, altså. Det er nok, nok en stor sei. Jeg blir igjen til å si hvor stor de faktisk er, da. Den forrige her, den var jo... Den var 1,24 lang. Så min gamle pers fra en tidligere episode. Den var 10,4 og 108. Jeg er litt spent på vekten på denne her. Det får vi ta når vi kommer i land. Dette her også er en meget bra fisk. Nå sitter jeg hardt mot hardt her i stor grad, altså. Kjører jo, som sagt, utstyr som er beregnet på kveite og stor fisk. Så kjører jeg hard brems, nettopp fordi at utstyr som er dimensjonert for dette, selv om det er veldig lett og godt å fiske med, så tåler det utrolig mye påkjenning. Så nå er det dragkamp. Fått den her på lightjigger og en liten havspelsnelle, så hadde det vært noe litt annet. Men veldig gøy på dette også, altså. Det blir spennende å se hva som kommer ned igjen. Som sagt tok han på ganske dypt vann, og jeg tror jeg var på 140 meter. Så det er en stund til vi er oppe med. Skikkelig trykk. Tar gradvis nøra. Flere dykk, så. Det er bra. Her kommer han. Jeg
tror jaggu det er samme sizen. Tror kanskje til og med han er drøyere, men ikke sikkert han er like lang. Helt latterlig. Fantastiske fisker. Jeg tror vi er rundt 15, jeg også. Nok en gang måkte han inn i Eddie Jelly. Fantastisk fiskefanger. Fargen Sandeel. Han er noen centimeter kortere, men ser ut han er enda drøyere over ryggen. Det er fisker på 14-15 kilo begge to antagelig. Det er helt alvorlig drøyt. Får en plass. Etter å ha fisket ute i havet hele dagen, legger vi oss innerskjærs etter kveite når kvelden kommer. Ja, da smalt det på her. Vi går over til... Gått over til hel agnfisk. Lagt et par timer etter kveite nå. Blikkene stilt. Vanskelige forhold. Så da måtte vi improvisere litt. Da fikk kjeden hvile. Da måkte det på her. Kjører hard brems her. Så det er nok en fin fisk. Ryktene forteller at de fleste kveitene her er mellom 10 og 20 kilo. Så det hadde vært veldig fint med en sånn ennå. Nå er du på igjen. Det da er jo en av de tingene som er virkelig kjekt med kveitefiske. Det er ikke en veldig stor fisk dette, men den er kanskje rundt 10. Vanskelig å si, helt eksakt. Erfaringsmessig så er ikke de alltid så enkel å se før de faktisk ligger i båten. Men det så ut som en fisk på kanskje en meter. Men godt over minstemål. Veldig, veldig kjekt at jeg gikk på en kveite nå, altså. Det har vært en helt fantastisk dag med veldig godt torskefiske. Det blir helt avsindige seier, og ikke minst mange uer. Og så dunker det på en fin, fin kveite på siden. Nå begynner det å bli litt kveld også. Rundt en meter, tenker jeg. Da ble det en flott kveite. Vi har fremdeles ikke vekt med oss, så vekten får vi ta inn i havnen. Men jeg tipper vel en rundt 12 kilo. Veldig kjekt at den har beit. Meget bra fight i han. Og vi hadde bestemt oss at hvis vi fikk en sånn mellomkveite, så skulle den bli mat. For dette her er jo fantastisk gode filéer på. Skikkelig brede, flotte ryggstykker. I tillegg er vi jo i et område der det er mye kveite. Og det er gjerne sånne 10-20 kilos her. Det er de fleste av. Så dette her var helt genialt. Som sagt så fisket jeg med hel agnfisk, en hel sill, ganske stor sill. Jeg har jo reist opp ifra Bergen med så lite utstyr som mulig. Så jeg har ikke med meg noen form for havfiskeutstyr. Så vi har vært i reisekolleksjonen til Rolf og tatt det vi hadde tilgjengelig. Med oss ut var det litt cheddar, ikke så mye mer enn det. En Ona ST66 krok i størrelse 4.0 hadde han ligget i skrinet sitt tilfeldigvis. Så da tok jeg jeggskalen på en Harley Bandit. Rigget opp med en 1,2 mm med pre-soft leader. Og så egnet opp med en hel sill. Surret godt med Innova surretråd. Så lå vi først og dunket litt i området her. Helt stilt, ingen bevegelse i sjøen i det hele tatt. Så da tok vi og dyttet litt med båten, og da smalt det ganske med en gang. Og det var veldig kjekt, for vi har brukt litt tid på kveiten nå. Som ikke er helt normalt her, for vanligvis så er det kveiten som hugger først. Så fantastisk gøy, og rett og slett en helt magisk dag på sjøen. Da ser det ut som jeg har holdt på i kveita her. På løytigeren, om siden her. Kjenn. Jeg er både trøtt og sliten etter en lang fiskedag. Men nå...
Da er det snart midnatt, og da har vi fisket i snart 12 timer. Og da var det utrolig deilig at det gikk på i kveita til meg også. Tok på Fireball og Light Jigger. Kanona! Well,